over. Ja, ja. Så hver kveld jeg ut med parna, så kommer jeg fort over, så svinger jeg over. Og det vi så nå, det var nede på Elvim. Det med Borg Storsenter her. Det er jo en nordmenn. Horslig? Men ikke snakk sånn. Skjermøse hiter. Can it grow seats for landing place? Så det innom kul av meg en to. Ja, det jo. Det adresse? Ja. Leiligheten. Jo.
Vi kjenner han jo. Det må vi gjøre. Bare for å ikke få kullesjokk. Ja, det skal være noe. Traffic cones on slides and open doors please.